Velkommen til Africa Revival, programmet til Africa Israel Initiative. Africa Israel Initiative ble startet i Zambia i 2012. Det er et nettverk av kirkeledere og samfunnsledere i Afrika og Israel, som har sitt utgangspunkt i Zakarias 8,13, hvor det står at du som var en forbannelse, og Israel og Judahus, du skal bli en velsignelse på jorden. Israel i dag, i Vesten særlig, blir demonisert. Vi kjenner alle til boykottbevegelsen av Israel. Den tar ofte utgangspunkt i litt banale ting som en Jaffa-appelsin. Men sannheten er at Israel produserer teknologi og innovasjon på en skala som er helt, helt fascinerende og som verden trenger. Vi jobber i Afrika. Hvis israelsk jordbruksteknologi blir implementert i full skala i Afrika, så vil hungersnøden som vi kjenner bildene fra TV og nyhetene i Øst-Afrika, det vil være historie. Ved israelsk teknologi så kan vi bygge opp veier, gatebelysning, vi kan få strøm og rent vann i hele Afrika. Vi kan utbygge sykehus, skolevesen og alt det de trenger for å løfte opp sin befolkning til en levestandard som vi egentlig bare kjenner fra Vesten. Vi ser at det er Israel som er nøkkelen til å få dette til å skje i Afrika. Samtidig så vet vi at Israel trenger venner. Det er spesielt sorgfullt å se den antisemittismen som er på vei opp i Europa, spesielt Vest-Europa og den vestlige verden. Men det er ikke slik at kristendommen er en vestlig hvit religion. Kristendommen i dag har sitt sterke fotfeste i Asia og Afrika. Og det vi ser, det er at i takt med at kristendommens styrke vokser i disse regionene, så vokser også vennskapet til og kjærligheten til Israel i samme setting. Mens vi ser den motsatte trenden i den vestlige verden, hvor forankringen i det kristne forsvinner, der øker også antisemittismen. Det er en ny kjærlighet som vokser frem i den afrikanske vekkelsen. En kristenhet som ikke kjenner til erstatningsteologi. En kristenhet som har vokst frem i takknemlighet til at evangeliet og navnet Jesus har satt dem fri fra alt det som de slet med fra før. Ja, vi står her i Jerusalem, og vi har kalt programmet for Afrikas vekkelse, Africa Revival. Det er litt merkelig at vi startet det første programmet, ikke i Afrika, Erik, men i Jerusalem. Det er jo ikke så veldig rart. Det er jo i Jerusalem det hele begynte, og det er i Jerusalem det hele vil avslutte. Vi har kalt det Afrikas vekkelse, Africa Revival, for å tydeliggjøre at dette handler om hva Gud gjør i Afrika. Det har Reinhard Bonkes arbeid bærer frukter i Afrika. Vekkelsene har gått over Afrika, og de vekkelsene er i ferd med å gi seg utslag i reformasjon i samfunnene. Svært mange presidenter sør for Sahara er kristne, svært mange medlemmer av parlamentene er kristne, svært mange samfunnsledere er kristne. Og denne kristendommen som nå vokser frem i Afrika, som er kanskje en genuin vekkelseskristendom, de bærer ikke med seg arven av erstatningsteologi, de bærer ikke med seg arven av anti-israelisme, men de bærer med seg en naturlig takknemlighet til Israel, fordi denne vekkelsen har kommet i navnet Jesus. I en bok som de vet handler om Israel, skrevet på et språk som er hebraisk. Alle de leser om profetene, og alle er jøder. Så de har en naturlig takknemlighet. Husk på at evangeliet og kristendommen i Afrika i dag er i ferd med å løfte Afrika ut av mørket, bokstavlig talt. Og det gjør at deres naturlige takknemlighet går til Israel. Så er det slik at Israel har jo, det står i Zakarias 8,13 at Gud skal gjøre Israel til en velsignelse på jorden. Og det vet vi jo, at Israel har gjennomgripende innovasjon. Mobiltelefonene våre, datatelefonene våre, de avanserte sykehusutstyrene som kan helbrede sykdommer som ikke kunne bli fikset før, det er ting som kommer fra Israel. Jordbruksteknologi, hvor de dyrker opp ørken her i Israel, det har vi allerede sett de har begynt å implementere i Afrika. Og du kan si det alene, hvis Africa Israel Initiative
Initiative kan få lov til å fasilitere enda sterkere møtepunkter. Men kan du si, hvordan foregår dette arbeidet i praksis? Jeg bare fullfører det at hvis israelsk jordbruksteknologi blir implementert i full skala, for eksempel i Øst-Afrika, så tror jeg at hungersnød vil være historie. Så konkret og så praktisk er det arbeidet mellom Israel og Afrika. Hvordan vi konkret jobber, vel, vi tar kontakt med ledere på regjerings- og parlamentsnivå i de ulike landene. Og så setter vi oss ned og tar samtaler med de. Det er klart det koster mye, en del penger i fly og hotell, men det er også det eneste vi egentlig trenger. Så setter vi oss ned og forteller om hva Israel kan gi, og de blir interessert, fordi at det er det de trenger. Og så sier vi at vi har et nettverk i Israel som vi kan hente de rette personene til dere, sånn at vi knytter mennesker sammen. Når vi knytter mennesker sammen, så er stort sett jobben vår gjort, for da begynner de å utvikle de båndene selv. Så et eksempel på det er jo et land som Uganda, som i utgangspunktet måtte ha vært israelvennlig under det styret som er der nå. Vi hentet Josh Weinstein fra Knesset Christian Allies Caucus til Kampala i mars i 2014. Vi hadde besøk i parlamentet, i rådhuset i Kampala. Og som et resultat av det møtet så ble det utpekt en leder for Israels venner i Stortinget, parlamentet i Uganda. Han har siden vært her to ganger. Vi var veldig involvert i å få det til. Og etter at han ble utpekt så kom stortingspresidenten, altså Speaker of the House i Knesset, på besøk til Kampala. Og som et resultat av det så har parlamentene da i Uganda og Israel utviklet formell partnerskap. Som jo både vil da åpne kommunikasjon og dialogen på en ulike sektorer. For eksempel så er det sånn i Uganda at en del av pensumet i skoleverket i Uganda fremdeles henger igjen fra den brittiske kolonitiden. Altså en del av pensumet er det liksom kolonitiden 60-tall. Det har de ikke på en måte utviklet. Så en av våre visjoner og de ideene som vi har hatt, det er jo nå å styrke samarbeidet mellom skolepolitikere i Uganda og skolepolitikere i Israel. Vi vet at den offentlige skole i Israel holder et veldig høyt nivå, og det også da for skolepolitikere fra Israel til å møte skolepolitikere i Uganda og utvikle et relevant pensum for barn i Uganda i dag, det er jo noe som vil løfte Uganda inn i fremtiden. Og sånn gjør vi i land etter land etter land. Det vi har snakket om nå, det foregår jo på parlamentarisk nivå, men Africa Israel Initiative er jo involvert i et mye større og bredere arbeid enn som så. Og det, hvor mange land er det som er koblet til organisasjonen nå? Vi er vel sånn grovt sett operativ i 15 land, pluss at vi har en ungdomsbevegelse. Vi har en ungdomsleder, en director for youth i Afrika, som koordinerer arbeidet blant ungdommer i Afrika. Og det er klart at dette er jo kanskje først og fremst en stor kirkebevegelse. Vi har jo to årlige eventer som også nordmenn gjerne må være med på. Det er Africa Revival Summit, som er vår store konferanse en gang i året. I 2016 vil den være i Ghana i april. Nå i juni var vi i Rwanda. Der samlet vi vel et par tusen mennesker. Ambassadører, parlamentsmedlemmer, samfunnsledere og vanlige kirkemedlemmer. Masse kirkeledere som kommer inn til disse konferansene. Hvor vi bringer foredragsholdere både fra Afrika, men også fra Israel og andre steder. Det er jo en festreise, men de konferansene er ganske viktige. Vi begynte jo arbeidet vårt egentlig i Uganda etter at vi ble startet i Zambia i 2012. Så kjørte vi tre konferanser i Uganda. Og da jeg var ferdig med det siste møtet den tredje gangen, så kom det opp en mann til meg som på en måte, hva skal jeg si, det rørte meg sterkt, og det fikk meg til å forstå hva egentlig vi gjør og hvordan det betyr noen ting. Så sa han at han var en evangelist som betjener 200 menigheter i Uganda. Hans viktigste arbeidsredskap er en sykkel og en bibel. Og så sa han at da du kom første gangen og snakket om Israel, så ble hjertet mitt bare satt i brann, sa han.
den andre gangen du kom, så begynte jeg å høre etter hva du faktisk sa. Og så sa han, men nå, sa han, nå har jeg skjønt hva du snakker om. Så nå skal jeg ut og sette i gang dette i alle menighetene våre i hele Uganda. Og så tenkte jeg, tenk at vi kan reise hjem herfra. Nå er det 200 menigheter i Uganda som ber og velsigner, ber for og velsigner Israel på grunn av våre tre konferanser. Så tenkte jeg, for en høst, for en fantastisk velsignelse. Tenk å få lov til å være med på det. Tenk hva det gjør for Uganda. Men tenk også, hvis du virkelig tror at bønner til den levende Gud utgjør en forskjell. Tenk for en velsignelse for Israel at 200 menigheter plutselig tok tak i denne brannen. Og det er det viktige. Vi er nødt til å buffre mot kirkenes verdensråd. Vi er nødt til å buffre mot disse store kirkene som genererer som en motor på antisemitisme og anti-israelisme. Det er fremmed for disse kirkelederne som vi jobber med. Men samtidig så, de har jo veldig lite kunnskap om Israel. Vi har jo nå hatt flere turer der vi har tatt afrikanske kirkeledere hit, senest i august nå, der det var 55 pastorer og biskoper fra 8 forskjellige land. Men det som overrasker meg litt da, det er jo at de har veldig lite kunnskap om Israel. Og det er veldig sterkt å se hvordan de connecter til landet og til folket. For oss er det veldig viktig. Vi har veldig fokus på Judea, Samaria, Bibelens hjerteland, og også at de møter mennesker, både jøder og arabiske kristne, og de får se selv da, og ta en stilling selv, og de reiser hjem som ambassadører. Men når det gjelder kunnskapen om Israel, så det er på en måte et bibelsk, et åndelig land, men når de kommer hit og ser selv, så er det plutselig en realitet, og de kobler på en helt ny måte da. Ja, og det er jo den andre store tingen som vi gjør ved siden av summiten, som da veksler med forskjellige land, så har vi jo turer til Israel for disse afrikanske kirkelederne. Og det er som du sier, forbløffende å se hvilken impact det gjør på dem. Men det er jo det vi også bringer, altså vi bringer kunnskap, vi bringer undervisning, og det er jo derfor vi legger vekt på alle disse konferansene. Vi trener afrikanske kirkeledere. Vi har nå hatt flere på den årlige Christian Leadership Summit på Yad Vashem. En gang i året så har Holocaust Centeret Yad Vashem i Jerusalem, de har et kurs på en uke for kristenledere. Og vi har sendt nå hvert år våre nøkkeledere på det kurset. Og det har vært enormt fascinerende å se effekten på våre konferanser når disse kirkelederne kommer tilbake fra Yad Vashem og begynner å undervise om det de har lært. For du vet, afrikanerne er vel kjent med smerte, afrikanerne er vel kjent med krig, afrikanerne er vel kjent med etnisk rensing og sånne ting. Så når de forstår hva jødene har vært igjennom, så ser jeg at de får en helt ny identifisering med det jødiske folk, for de vet også hva lidelse er. Et av Africa-Israel Initiative sine viktigste oppdrag, det er faktisk å reise og undervise. Derfor begynner vi å lage TV-program både på norsk, men også på engelsk. Derfor så teiper vi jo møtene våre som er rundt omkring nede i Afrika, og vi jobber veldig målrettet med å få undervisning ut. Og vi har også blitt nå invitert til konferanser som arrangeres av andre for å undervise, og biskoper som ikke vi er direkte i kontakt med, som blir med på turene våre, eller som på andre måter kommer i kontakt med oss, ønsker mer undervisning om dette. Og det er veldig viktig for den norske biten av arbeidet, for folk som kjenner at oi, dette brenner i hjertet, så trenger vi støttepartner. Vi bygger på en måte ikke opp en medlemsorganisasjon i Norge. Vi ønsker ikke på en måte fokusere der. Vi må ha fokuset vårt i Afrika og Israel på det vi opplever er oppdraget vårt. Men vi trenger veldig partnere og mennesker som brenner for dette her. Og derfor så vil jeg veldig oppfordre folk til å gi til Africa Israel Initiative og
å gi oss muligheten til å reise og undervise og drive dette arbeidet. Men i stedet for at vi lager store konferanser i Norge, så inviterer vi giverne våre, de som har lyst og kan, til å være med til Afrika, eller være med til Israel på turene våre med afrikanere. Så mitt håp og ambisjon for neste august, når vi lager vår neste stortur, det er at vi også har en tur fra Norge, som vi da fletter sammen med gruppen fra Afrika. Og i høst så nådde vi jo headlines, vi var jo i nyhetene, for Israel lurer også på hvor kommer disse afrikanerne fra. Hvem er det? Jerusalem. Jerusalem er ikke som andre byer i verden. Jerusalem er en helt spesiell by, det er en helt spesiell hovedstad. Jerusalem er den eneste hovedstaden i verden som ikke ligger ved en vannåre, for eksempel en elv eller en fjord, eller ved et handelsknutepunkt. Jerusalem ligger ikke nede i lavlandet, Jerusalem ligger oppe i fjellene. Og ut ifra Guds perspektiv så er Jerusalem jordas midtpunkt. Og det kan vi lese om i profeten Esekiel kapittel 5 vers 5, og der står det: Så sier Herren, Herren, dette Jerusalem satte jeg midt blant hedningefolkene og la land rundt omkring henne. Jerusalem er jordas midtpunkt. Gud satte Jerusalem, og så la han land og hedningefolkene fikk bosette seg rundt Jerusalem. Og det er jo et perspektiv som er litt uvant for oss. Men Jerusalem er faktisk også jordas midtpunkt teknologisk sett. Utenfor Jerusalem ligger verdens største opplingsstasjon. Der sendes og tas ned TV-signaler fra hele verden. Under katastrofen i Japan for noen år siden, så var det stort behov for nyhetssendinger som måtte sendes fra Asia og til Europa og til USA. For at sendingene skulle nå USA, så måtte det skytes opp i Japan, tas ned i Jerusalem, skytes opp igjen og tas ned i Amerika. Og da gir jo også skriftstedet i Jesaja kapittel 2 litt mer mening når det står: Mange folk drar av sted og sier, kom, la oss gå opp til Herrens fjell, til Jakobs Guds hus, så han kan lære oss sine veier, og vi kan ferdes på hans stier. For Herrens lov skal gå ut fra Sion, Herrens ord fra Jerusalem. Jerusalem har en helt sentral plass i Bibelen, og Jerusalem som by var utvalgt allerede før verdens grunnvoll ble lagt. Og Guds folk og Guds profeter har vært opptatt av den byen, kan vi lese gjennom hele boka. David, det står om han i Salme 132. Tenk, Herre, tenk på David, på all den møye han holdt ut. Han sverget Herren en ed, ga Jakobs veldig et løfte. Jeg går ikke inn i min bolig og legger ikke meg på mitt leie. Jeg unner meg ikke blund på øynene, lar ikke øyelokkene få hvile, før jeg har funnet et sted for Herren, en bolig for Jakobs veldige. Vi hørte om den i Efrata, vi fant den på Jaar-markene. Altså paktkirken taler Bibelen om her. David, han var opptatt av Jerusalem. Han begynte jo sitt kongevelde i Hebron, men han flytta sitt sete ned til Jerusalem. Og vi kan også lese om han at etter at han hadde kappa hodet av Goliat, kjempen, så tok han med seg hodet opp til Jerusalem, mens våpnene lot han ligge i teltet sitt, står det. Og hva var grunnen til at David var så opptatt av å finne det stedet? Finne stedet for Herrens åpenbaring,
for Herrens hvileplass. Et sted for der paktens ark kunne være, der Herren kunne åpenbare seg. Jo, David, han var vel opplært i Toraen, i loven. Og Moses, han beskriver denne plassen og profeterer om den flere plasser. Vi kan lese om den i hele kapittel 12 i 5. Mosebok. Der kan du lese om berget, om plassen der, der Moses gir instrukser om når de kommer til det hellige land, så skal de finne berget, og der skal de gjøre sine offringer, og der skal de tilbe Gud. I kapittel 15 i 2. Mosebok så kan vi også lese om plassen. På hebraisk så heter stedet i bestemt for ha-makom, og det er det som Bibelen refererer til når det gjelder Guds åpenbaringsplass. Der står det: «Du skal føre dem inn og plante dem på fjellet som er din eiendom, på stedet du har gjort til din bolig, Herre, helligdommen som dine hender har grunnlagt, Herre.» Og vi kjenner historien. David, han fant plassen. Han kjøpte treskeplassen, og han ofret til Gud der. Senere så bygde Salomo tempelet, og vi kan lese at Herrens herlighet fylte tempelet, så prestene omtrent ikke kunne stå på beina. Og ild fra himmelen kom og fortærte offeret. Stedet var funnet. Vi opplever en tid da det er veldig mye uroligheter i Jerusalem. Jerusalem er sete der kongen skal komme og innta sitt kongedømme. Davids sønn, Messias. Derfor er det så mye oppmerksomhet, derfor er det så mye kamp rundt den byen. Derfor er vi bedt av Gud til å be om fred for Jerusalem. Vi kan lese til slutt nå om den byen og om kongesetet i salme 2. Hvorfor larmer hedningene, og hvorfor grunner folkene på det som fåfengt er? Jordens konge reiser seg, og fyrste rådslår sammen mot Herren og mot hans salvede. La oss sprenge deres bånd og kaste deres rep av oss. Han som troner i himmelen ler, Herren spotter dem. Så taler han til dem i sin vrede, i sin store harme forferder han dem. Det er jo jeg som har innsatt min konge på Sion, mitt hellige berg. Jeg vil kunngjøre det som er fastsatt. Herren sa til meg, du er min sønn, jeg har født deg i dag. Begjær av meg, så vil jeg gi deg hedningene til arv og jordens ender til eie. Jesus kommer til å sette seg som konge på Sion i Jerusalem. Det er den herlige fremtid vi ser frem imot. Før det kommer det til å bli en turbulent tid, også for Jerusalem. Men la oss stå sammen i bønn og be for det jødiske folk, og be for Jerusalem om fred. Vi ønsker å lage noen TV-programmer for å vise deg hva som skjer både i Afrika og i Israel. Vi trenger partnere, og vi trenger også venner. Hvis disse programmene som vi lager berører hjertet ditt, og du kjenner at dette vil du gjerne være med på, så gi gjerne din gave til bankkontonummeret som ruller over skjermen her. Men enda mer, vær med og be for oss. Vær med og be for oss at antisemitismen ikke igjen skal få råde i denne verden. Men at for det har alltid åpnet en Pandoras eske av ondskap. Vi må bekjempe antisemitisme, vi må bekjempe rasisme. De tingene vil aldri gi fred, og det vil aldri gi frihet. Vi ønsker også gjennom Africa Israel Initiative å lage programmer og vise hvordan de kristne også lider i Midtøsten. Fordi Israel er en øy av demokrati og frihet i et hav av totalitært mørke, av undertrykkelse og overgrep mot mennesker. Den judeo-kristne sivilisasjonen, den judeo-kristne vugge, er det som skaper de sivilisasjonene hvor det er godt å bo i. Det er derfor flyktningene strømmer fra hele verden til de landene som har bygget på den judeo-kristne grunnmur.
Vi kan ikke miste denne grunnmuren i Europa. Derfor så håper vi at Africa Israel Initiative også skal bli et redskap for å styrke den grunnmur som Norge en gang bygget på. Ja, dette hele begynte med en afrikansk pastor som ringte meg i Oslo og sa, kan du møte meg? Sommeren 2011 så satt jeg på en restaurant i Oslo med en afrikansk pastor som sa, kan du komme til Afrika og undervise om Israel? Og så sa han det at, jeg har et budskap til Norge, det er at dere må grave frem og drikke av de gamle brønner. Et ganske fint bilde på at vi i Norge bør komme tilbake igjen til de verdiene. Vi bør drikke av den kilden som skapte det samfunnet som vi får lov til å leve i. Norge, hev ut jødeparagrafen. Vi har blitt et land som skulle være fritt og godt og trygt for alle. Vi ønsker at det skal være sånn i fortsettelsen. Vi tror at å velsigne Israel er en viktig del for å få det til å bli sånn. Det har Afrika skjønt, og det håper jeg at vi skjønner i Norge. Du kan være med oss, gjøre oss sterke. Du kan være med gjennom din gave og din forbønn. Og jeg tror at vi kommer til å se fascinerende ting i tiden fremover. Og vi kommer til å se Israel utvikle enda mer innovasjon, enda mer teknologi. Bringe enda flere løsninger til sykehusene våre, som gjør oss friske. De kommer til å skape enda mer innovasjon, som kommer til å være gode løsninger for samfunnet. Og vi bør ta imot det, ikke med boikott, men med et hjerte av takknemlighet.